Fortellinga har vært brukt som kunnskapsoverføringsmulighet i mange generasjoner, mange hundre år, tusen år. Så det er en kjølig naturlig del for oss. Dele historier, dele erfaringer. Det som ikke er fullt så naturlig, det er å dele hverdagshistorier, for eksempel, fra arbeidslivet vårt. Vi deler gjerne det som det er noe spesielt med, det som vi har bitt oss merke til, fordi at vi sto i et dilemma, for eksempel. Men det vi skal huske, det er at hverdagshistoriene, hverdagshendelsene, inneholder fryktelig mye kunnskap. Det er mange valg som blir tatt. Og det er ofte de situasjonene som går bra, og de situasjonene skal vi dvele litt ved. For det som går bra, der er det ofte tatt mange gode valg i løpet av situasjonen. For å diskutere godt omkring de historiene som vi opplever i praksis, hendelsene, situasjonene vi er i, og situasjonene vi har lyst til å diskutere med kollegaene våre, så er det viktig at vi eliminerer vekk, eller har noen punkter å gå etter, både for å ramme inn, som vi sa, og for å eliminere vekk muligheten for misforståelse. Det er jo kjølig viktig at vi snakker om hvordan jeg opplevde det, og at dette er en situasjon som er kontekstavhengig. Altså, det er en historie, et lite bilde, hentet fra en situasjon. Og den situasjonen var det kanskje bare jeg som tolk som var i. Ergo så får vi presentert min opplevelse. Og da for å få mest mulig nytte til, eller forståelse til den situasjonen, og hvordan den tolken som var i den situasjonen opplevde det, så kan vi stille noen spørsmål, eller vi kan ramme inn hendelser, og vi kan ramme inn refleksjon omkring det. Det å ramme inn denne refleksjonen kaller han Sten Wackerhausen. Han har laget en modell som han kaller refleksjonsanatomi. Dette er jorden fordi han synes det var viktig, for det første, å diskutere praksis. For det andre, å ha et verktøy. Han opplevde ofte at profesjonsutøvere har problemer med å artikulere praksis, og at den måten det ble snakket om praksis på, ble gjenstand for misforståelser. Det må jeg jo si, at det har jeg opplevd som tolk selv der. For det første er det vanskelig å si noe om hva jeg opplevde, eller hvorfor jeg tok det valget som jeg gjorde. Og så, når jeg forteller hvordan jeg valgte, så kan jeg oppleve at noen stiller spørsmålstegn. Eller bare i hele tatt sier, hæ, gjorde du det? Og så tenker jeg at, ja, gjorde jeg det? Da kan det hende at jeg ikke har presentert hele bildet. Og det kan også hende at den som hører på kanskje ikke har stilt den nødvendige spørsmålet. Så det å ha en felles ramme for hvordan han reflekterer, det er kjølig lurt. Sten Wackerhausen, han har delt opp den refleksjonsanatomi i 4 punkter. Det første punktet er, du reflekterer på noe. Det vil si at enhver refleksjon har et fokuspunkt, en gjenstand eller en hendelse. Det andre punktet er at vi reflekterer med noe. Det vil si at for å klare å reflektere omkring den hendelsen eller den historien som er i fokus, så må vi ha noen begreper, vi må ha noen verktøy som gjør at vi er omforent om hvordan vi skal klare å reflektere omkring dette. Det tredje punktet er at vi reflekterer ut ifra noe. Det vil si at som mål har vi en felles interesse. Vi reflekterer ut ifra historien. Vi har felles målsetting. Vi har en felles motivasjon for hvorfor vi skal gjøre dette. Og vi har felles interesse for å høre hverandre sine refleksjoner omkring denne historien. Hvis du nå først inviterer noen til å diskutere i lag med det, eller reflektere sånn som jeg har lagt opp det her nå, så er det viktig at du skisserer situasjonen så detaljert eller detaljrikt som mulig. Det blir nesten som å tegne et hus, sant? Og så skal du ha noen til å snekre opp det huset.
Da må jeg gjøre den arkitekten I stand til å tegne det huset jeg ønsker meg. Og gjennom den prosessen så foregår det mye forhandlinger. Det som viktig da, det at jeg ser noe om hva jeg ønsker. Og at arkitekten, hvis den føler at den mangler noe, spør etter hva den trenger. Sant? Hvis ikke så kan jeg ha et forestilling om at ja, nei, jeg skal ha et hus, det drømmehuset mitt. Lite, søtt, kan jeg sette og tenke. Men jeg ser bare som noen sånne stikkord til arkitekten at de skal ha drømmehuset mitt. Og så sitter arkitekten og tenker at du store mitt I drømmehuset jo på en måte en stor villa med utendørsbasseng og du verden, det jo ikke med mat. Og det tenker jeg, da er vi på kollisjonskurs. Da, for da har jeg ikke vært tydelig nok I min bestilling eller I min invitasjon på hva jeg vil ha med meg arkitekten på. Og arkitekten har tenkt ut fra sine tanker om hva som hasin eller hennes definisjon på drømmehuset. Og det å tune seg inn på hverandre krever forhandling, og det gjør det også når vi skal reflektere omkring praksis. For når jeg inviterer til å reflektere sammen, så må jeg være tydelig på hva det var slags element den situasjonen bestod av. Jeg må gjøre den jeg skal reflektere I lag med I stand til å ta det elementet I betraktning når vi skal reflektere sammen. For den personen som ikke var der, har jo ingen forutsetning for å vite hva slags elementer det var som I løpet av den situasjonen påvirket meg til å ta det ene eller det andre valget. Det fjerde punktet at vi reflekterer innenfor noe. Altså, vi setter en ramme for hvem det som skal reflektere her. Hva situasjonen som skal tas opp. Det kollegagruppe? Det bare to kollegaer? Det flere? Det I en bestemt kontekst? Det bare en oppgave som skal reflekteres omkring? Det I så fall at den skal prøve å finne løsninger på et problem? Eller det bare for å utvikle praksisspråket som felles mål? Når den har tatt de fire punktene her, og det klart, en skal ikke sette meg papiret og lure på hva slags punkten kommet til nå, så det et godt verktøy, det et godt fundament som jeg tenker kan være en god måte å komme seg gjennom gode refleksjoner på. Så diskuter praksis, reflekter omkring, ta I bruk refleksjonsanatomi, som et hjelpemiddel, som et verktøy for å diskutere godt omkring praksishendelser.